What's up, Drama Alert Nation? I'm your host, Killer Keenberg. Let's get right into the news. Hallo, jenter. I dag så har jeg med meg Sami i et eksklusivt intervju om historien bak Interp og Sidon samt han selv. Og vi skal få litt mer innblikk i hva det faktisk er, ettersom jeg ikke hadde noe bevis i min forrige video. Da har jeg med meg Sami på Teamspeak her. Der er det ikke den cheaten de bruker nå, det er et annet kort, men altså, sånn som vi gjorde på LAN og sånn. Bare at PC-en startet, så begynte Discord å loade, og så hadde vi en command her, Yasu. Det åpnet seg selv, nei, av seg selv, inget. Så det vi gjorde da, etter at det her har loadet, Discord, gikk vi på Steam, skrev vi GSM, og da launcher CSGO seg, og så når vi gikk inn, så sa vi good luck F-en, så pep det. Da visste vi at cheaten var i gang. Og det er sånn dere gjorde det på LAN. Ja, og hjemme for så vidt. Ja. For på LAN så brukte dere en type spesiell cheat, sånn Sound ESP. Ja, Vel. jeg brukte det. Jeg vet ikke den andre Jeg tror kanskje Inter brukte det. Jeg er litt usikker, men jeg tror ikke Silence brukte det. Ja, og hvordan fungerte den? Skal vi stille deg? Her er meg. Oppå bilen på Mira. Ingat? Her. Ja. Her er benka og sånn. Her er apps. Her, ingat, står det en enemy bak veggen. Ingat? Jo. Og så hvis jeg sikter liksom til venstre for han her borti, så hadde jeg hørt litt, ja, pip, ingat? Så du har liksom en radius du kan aime ved siden av folka, Ja, og du hører ja. det fortsatt. Og så, ingat. Så jeg pleide å calle på LAN. Jeg tror jeg hørte noe på det hvis det er bare en her, ingat? Ja. Det er den typen her. Og så noen ganger, så er det sånn at, liksom, jeg kan fjerne den her ned, lag det faktisk sånn. Så bare, ingat, hvis det står 5 folk bak veggen her da, alle sammen sånn 5 sånn her, så hørte jeg liksom pip, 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 og jeg bare, hører dere noe på, ikke sant? Så sier de nei, så bare, ok, pass på B-execute, ikke sant? Ja. Og så bare pleide de å komme, og så står liksom jeg her, så Intel der, og vi drepte alle sammen, rett og slett. Men vi hadde i hvert fall Triggerbot, vi hadde aim assist, sånn vi FOV hele pakka, Sound DSP, og det var egentlig det vi hadde på LAN. Men altså hjemme hadde vi radar, backtrack, aim assist, triggerbot, alt hele pakka. Dere hadde det meste når du satt hjemme, egentlig. Ja, Så det var ikke noe overlagt, det var ikke noe overlagt, liksom. ikke noe å Det var leke bare, med. vi hadde på radar. Nei. Hvordan var det du kom inn i cheatinga? Hvorfor begynte du å cheate, og hvordan var det det skjedde, egentlig? For du gikk Jeg vel fikk- fra å spille noe fjerdedivisjon til å komme deg inn i førstedivisjon? Ja, det var jo måten jeg kom. Det var rundt januar vi begynte å spille, tror jeg, sammen. I en teleke, og så vant vi kon og sånn. Ja. Og da var, rett før da drev vi jo midt i å signere kontrakt med hele laget, hele pakka. Så begynte vi liksom, ok, jeg hadde jo spilt litt med Sadius i forkant, jeg visste ikke noe om det cheatinga heller. For jeg var jo på Marikola med og sånn, så spilte jeg litt med en pause og sånn. Ja. Og så plutselig finner jeg ut at de har 4 til et lag. Han, Silot, Inter på Sedon, som er mange den siste. Ja. Og så da får jeg tilbudet, ikke sant? Og da sier jeg, så du spør meg om jeg skal spille i 4. div eller 1. div. Og så sier han, ja, men i 1. div skal du spille med juks. Og jeg tenkte jo ikke lenger enn jeg med da, så jeg fyrte jo rett på. Tenkte at ikke det var noe big deal. Og så utover sesongen fant jeg ut at det var ikke noe gøy i det hele tatt, det ser ut. Og så kom det jo til et tidspunkt i TL, der jeg synes det var ganske ille det vi gjorde med. Satt og juksa for å tjene penger, rett og slett. Det kalles jo rett og slett å stjele, om det tar på godt norsk. Ja. Men Det virker jo Så litt som Sidons på en måte utpressa deg, eller hva man skal kalle det, for å få deg med i førstediv, da. Han ga deg liksom valget mellom å spille i fjerdedivisjon eller førstedivisjon hvis du juksa. ja, og så var det jo det med at jeg sa ifra under sesongen at jeg ikke ville fortsette med å jukse. Det var sånn typ midt i sånn rett etter Nordhavn-kampen, tror jeg. Ja. Da sa jeg liksom ifra, kan vi slutte å jukse, liksom? Det blir for åpenbart det vi driver med. Kommer til å bli tatt, ikke sant? Ja. Og så fikk jeg beskjed, enten sammen så jukser du, eller så er det ikke på laget lenger. Og da, her er rett etter din video på, vet ikke om den, når var det du la ut videoen? Onsdag? La han ut på onsdag, ja. Onsdag, Ganske ja. sikker. Her skriver Benny, han som altså Poda Cheats, har han noe proof i den? Kan jeg ikke se den at the moment? Så skriver Ole Herman. Nei, bare han som snakker ut, det finnes ingen proof. Det er som så GG. Han er jo tidenes troll også da. Så skriver han, vi må bruke det. Og så sender han et bilde av at han har skrevet til Erling. Det Helberg driver med,
Jeg klarer ikke engang å lese. Kan han gå umulig uten straff? Han og Akusuko lager kaos og helvete for å prøve å få fram en innrømmelse. De har sendt meg melding det siste og sagt at Same har sagt alt. De har sendt melding til Same og sagt at jeg har sagt alt. Det har jeg fortsatt ikke fått noen melding om. Og Nei. nå lager de en offentlig video basert på Ninja Mattis gamle historie. Jeg sendte melding til Gamerlake Offer. Hehe, smart Ole. Så egentlig, i den meldinga der, da, så viser han at han sendte meldinga til Erling for å som han skriver under at han leker offer. Og så nevner han jo navnet sitt i tillegg, Ole. Ja. Og så Erling kan jo gå inn på Messenger og Det kan han gjøre. konfirmere at det er Ole som sendte meldinga. Og så her er det noe vi sa. Hva skjer egentlig på Twitter? Det er Silot. Det kommer en ny video. Klokka 14.03 ser vi tweeta noe om det. Jeg er på ferie, så gidder jeg rett og slett ikke å bry meg. Det blir fortsatt ingen bevis i videoen. Det er da Ole. Og nå sitter jeg da og tar det fram. Jeg har jo masse her. Sånn som her, mars 28, jeg vet ikke, det var på TG, tror jeg. Da, skal vi se. Jeg har alltid vært nervøs på land for at vi må gå inn på Physic Client, for folk sitter og ser på selv til det er så åpenbart det vi driver med. Ja. Igjen. Og så sier Og der skriver han- sier noe, om folk sier noe, bare be de brenne så later vi som vi ikke snakker noe viktig og ignorerer dem. Ingen hemper alle uka, siden alle sammen er konferens. Orker ikke pugge, skal ikke være vanskelig enn det. Så alt du trenger er en LAN-fyr, Ole, eller en single uten radar. Du må sende konfingen skal ha riktig format. Ja, det andre har jeg allerede så lenge. Du gjør ikke det funker lenger. Ok, altså her sendte jeg konfingen min, for jeg juksa jo jeg også. Ja. Og så spurte jeg om jeg kunne endre kid-switchen, og så oppsann. Og så her, Ole gikk til ekstrem på LAN. Han fikk jo interp til å sitte og kåle for ham på LAN. Ja. Via radaren i cheating, ja. Jeg gjorde ikke det, for jeg tenkte liksom... Hvem LAN var det på? Der er TG, han gjorde det på alle LAN-samarbeid, rett og slett. Så Altså, da satt Interp på Kåla for han mens han satt på TG og spilte? Ja, også på Offroad og Og Havland. Interp var jo ikke på TG, han satt hjemme. Ja, men Ja. det som er greit, på Offroad og Havland satt Sidons, Interp og han der NM-Rubs i en kanal på en annen tidspikk i bakgrunnen, mens vi som snakket på den andre, satt Ruben og Kåla for dem. Oi. Det var ikke jeg med på, for jeg tenkte liksom, jeg har cheaten på LAN her, jeg trenger ikke mer. Hvis vi taper LAN her nå, så er det faen meg et under, ikke sant? Ja. Vi er jo helt elendig, så jeg klarer å tape et LAN når vi cheater. Ja, ja. BTV, her skriver han BTV, Copenhagen og Bjørk hadde vunnet hele dritten. Fire av oss på 65-15 har vært unbeatable, og Krippa er naturlig 65. Liksom, her sitter han og sier at vi hadde blodcheatet på Copen når vi har dratt dit. Og da nevner han jo at Cryptic er naturlig. Ja, Cryptic vet ingenting om det. Nei. Hvis admin skal se på PC-en vår, så sier jeg bare, hell no, ja, det er brudd på privatliv. Må konfigure ytterste CD-disk. Og på Offroad, rett etter at du slår Kingpins. Ja. Da var jeg Monka S igjen. Da slettet jo absolutt alt som var på PC-en av cheat, så da klikket jo Ole Winkler og bare, hvorfor i helvete sletter du det? Du kan ikke bare spille bra den ene kampen, ikke den andre. Og så bare fikk jeg meg til å installere den, og så bare kjørte vi på, og stappte vi. Og så ble han sinna, for ikke jeg juksa. Så her, Discord er jo hovedsakelig det programmet cheaten blir koblet seg til i. Om ikke Discord er åpen, så funker ikke noe. Ja. Yasu injekter, eller cheaten blir injekta i Discord, ikke sant? Og da får vi brukt Discord til å injekte inn i nettet, så vi får det inn i PC-en vår. Så vi måtte sitte og sende TG-IP. Så jeg sendte IP-en til TG, så jeg kunne få brukt juks på LAN. Her var kom. Mars 30. Benny CS-update, kvartfinale. Update hurtig, vi tar det etter game uten. Trenger cheats over update da. Ja, RIP, ring Benny, han så sikkert gjort det, svarer ikke. Funker radar, TS, data oppdatert. Er det noen som streamer TG-matchen? Han ble sendt av her. Her, Ruben, kjører du flyveleder som er i konlag, vi spiller fra landet. Det er på TG. Og da skulle Ruben Kåle fra... Ja, han gjorde det. Og så her, får du da brett alle sammen. Så her ser brettet ut. Sånn, rødt. Ja, for jeg sa det var en boks i videoen min, men det er egentlig et brett da. Ja, det er et brett. De kalte det lekebrett. Ok. Her er Sirot som sier at han skal bette penger på oss. Og her har blitt ganske flink i siste. Gleder meg til lekebrett, som han da fikk på... Det betyr at Sidons og Inter begge kan cheate på ESA og Faceit Client. De kan cheate på alle clients, tror jeg. Men du kunne fikk alle mulighetene til det, for du hadde ikke det brettet de brukte. Jo, jeg fikk muligheten til å kjøpe brett. Ja, men du gjorde det ikke. Nei. Nei.
Vet du, ikke snakk om juks på PC når du har ISE installert på Telegram eller Stream. Jeg har ikke ISE, men takk for tips. Det er noe de... Her, det er grunnen til at de ikke har radaren på sekundmotoren sin. Ok. ISE sjekker PC-en liksom. Ja. De tar screenshots av skjermene. Ja. Det er derfor vi sitter med en ekstern laptop som vi sitter og har radar på jackpoten. Vi trenger cheats til konen etterpå, ellers så ryker jackpoten, ja. 15 000, ikke sant? Ja. Splittet vi det på 5. Ga vi Cryptix en andel av de 15 000, ikke sant? Så det som var igjen da, splittet vi på 5, så delte vi det til Benny også. Ja. Ja. Og så var det flybilletter eller pakka som tydeligvis ble trekt av minnepenger. Og kort blir 3,6 for hardware og en til kollektiv for arbeid, for eksempel 3 for eksempel, og en kollektiv for... Det er Benny sin cut for hvert land vi tyder på. Her ser jeg at du tyder på land. Spiller ingen rolle hvem eller hvor mange av oss du er med på det. Jeg er ikke med på å tyde på landet. Greit, man skal ha din cut for det, ikke sant? Der prøvde jeg å si på TG, ikke sant? At jeg ikke skal ha begge, ikke sant? Ja. Sånn.